Avrenning fra jordbruksareal kan gi økt belastning av næringsstoffer, partikler og plantevernmidler i bekker og elver. Det gjennomføres en rekke tiltak hvert år for å hindre slik avrenning. Mange av tiltakene gjøres på jordet, som for eksempel mer miljøvennlige pløyemetoder, fangvekster, unngå overgjødsling, i tillegg til overvintring i stubb. Skulle avrenning likevel nå ned mot bekken, kan vegetasjon langs kantsonen fange opp forurensning. Likevel skjer det at næringsstoffer når bekken, og da er det et tiltak igjen som stopper forurensninger i bekken, nemlig fangdammer. En fangdam er i prinsippet en utvidelse av bekkeløpet. Hensikten er å bremse partikler så de faller til bunn, og at løste næringsstoffer kan tas opp av plantene. Hvis vi ser nærmere på oppbyggingen av en fangdam, så anlegges det først et sedimentasjonskammer ved innløpet av fangdammen. Her vil næringsrike partikler falle til bunns. Lenger ned i vannstrengen anlegges et tett vegetasjonsfilter. Dette består av vannplanter som kan trekke opp løste næringsstoffer fra vannet. Plantene bør være stedegne og ha store blad. Gode eksempler er for eksempel dunkjevle og takrør, samt strandrør der det vokser naturlig. Vannet kan gjerne ledes i svinger gjennom vegetasjonsfilteret, slik at det bruker mest mulig tid. Da kan det også de minste partiklene synke til bunns. Mellom kamrene kan det med fordel lages små terskler eller lengre overrislingssoner, som fordeler vannet i bredden og tilfører mest mulig oksygen til vannet. Det er viktig å passe på at vannet ikke lager seg snarveier, men renner over hele bredden av fangdammen. Fangdammene bør legges i mindre bekker og ganske høyt opp i nebbefeltet. Hvis de anlegges lenger nede, kan vannhastigheten bli for høy og oppholdstida for kort. Så nær nedstrøms forurensningskilden som mulig, for eksempel rett ved utløpet av en samlegrøft. Mange lurer på om ikke plantene vil lekke ut næringsstoffer når de visner og dør om vinteren. Og jo, det vil de, men allikevel så vil de totalt ta opp mye mer næringsstoffer enn det som lekker ut. Det er viktig å vedlikeholde fangdammen. Når det har samlet seg opp mye sedimenter, må dette fjernes for at fangdammen skal virke optimalt.